Er det et aldri så lite jubileum på gang her i TV 2. For da fyller Skal vi danse 10 år. Katrine Moholt kommer tilbake etter mammapermisjon. Men hvem får æren av å være hennes makker etter at Karsten Skjelbreid sluttet i TV 2? Svaret får du her. Da er det store spørsmålet. Hvem er det som skal lede Skal vi danse sammen med meg til høsten? Det er... Da-da! Hele Norges. Du, dette blir moro, Katrine. Jeg gleder meg så, altså. Jeg også. Allsang på grensen, det ga mer smak, for å si det sånn. Og nå er det dans. Nå skal vi danse. Ikke vi, da. Men, Ja, si ikke det, si ikke det. Jeg kan jo ikke danse! Og svinger vi litt der, og jøss, yes, så flott da, gutt! Ja, dette blir jo helt fantastisk. Tor Svesvik, jeg er veldig beklager dette her, altså, men jeg er ikke... Ja, dette her, dette er så litt sving ut. Ja, nå ble det svingen, det er liksom bare, vi blander litt og bare... Kjenner på litt på nervene selvfølgelig, det er jo tidlig ennå, men jeg ligger jo, jeg tar meg selv i å ligge i søvne i senga og spørre spørsmål. Hvordan synes du dansen gikk? Var det spennende? Føler du litt på nerven allerede nå? Der, liksom, jeg begynner å gjøre meg opp noen spørsmål i huet og sånt. Altså. Og det er gøy. Det er veldig gøy å ligge og kjenne på det. Nå har jeg koset meg stort med å være hjemme med lille Sofia Lind. Så jeg er veldig klar for litt dans til høsten nå. Altså. Og det er jo litt sånn vi har gjort det nå de siste årene, at jeg har jobbet sommer og høst i ett, så jeg tenker at jeg er litt innstilt på det nå, og tror det blir veldig fint. Hadde! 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 Skal du vinke til Didrik? Hadde, Didrik! Hadde! Dette er fantastisk. Dette er så gøy. Ja, kose meg.